Kjære, gode far i himmelen. Vi ønsker å takke deg for uh, din nåde og godhet mot oss. Og vi ønsker å be om at uh, ditt ord må få tale her i dag, at vi kan erfare at det er levende og virkekraftig. Og at vi òg kan uh, oppleve en begeistring for at du uh, er den samme, og at du har en uh, plan for oss, herre Jesus. Vi ønsker å legge oss sjøl og denne stunden i din faderhånd. Vi takker og ber i ditt navn, Herre Jesus Kristus. Amen. Det er på en måte litt sånn uvirkelig å stå her, egentlig, og, og hvordan vi har det så godt. Det er jo så fredelig. Og vi har det på mange måter så utrolig bra. Men samtidig så er det en utrolig krig som pågår. Er dere enig? En åndelig krig som er like virkelig her som i andre deler av verden. Vi tror det. Og derfor er òg en, en god grunn til å komme sammen. For fellesskapet er viktig, og vi har mye å snakke om. Og jeg har ganske mye å dele i dag. Og jeg regner med at denne forsamlingen kan tåle det også? Sikker på det, Andreas? Nei, men Det, det er spennende ting. Sannheten for vår tid. Hva, hva tenker dere på? Vi tenker kanskje først og fremst på, på sabbat. Ja. Eh. Dette med sjelens udødelighet Det evige evangelium. Helligdomstjenesten. Mange ting. Det som Jeg, jeg kommer, vil komme inn på denne sannheten for vår tid, og da er jeg opptatt av For ofte kan vi lett bli opptatt av å se på, på de andre, sannheten for de andre, for vi har jo sannheten. Ikke sant? Mens jeg ønsker å, å, egentlig å se litt på hva som er sannheten for oss. Det blir jo spennende. Det, o, alfa og omega, har dere hørt om det? Hvem er alfa og omega? Det er Jesus, ja. Og så har vi også hørt om noe alfa-frafall og omega-frafall. Det er jo spennende ting. Og viktige ting, selvfølgelig. Eh, vi husker det alfa-frafallet, Det var Kellogg. Og han skrev en bok som heter The Living, living, temple. The living temple. Og eh, var, det mye, var det mye sant og godt i den? Ja. Det ja. var mye sant og godt i den, men, men det var også noe, noe løgn. Som gjorde at det ble frafall. Og, og grunnen til at det, det var alvorlig, det var fordi at det var ikke hvem som helst som kom med dette. For Kellogg han var en meget dyktig, respektert, profilert person i, i, blant adventistene. Og han også fikk skrevet denne boka og sirkulert denne boken. Vi kan da tenke oss at hvis vi snakker om Omega, så, så vil jo det være noe tilsvarende. Hvis det hadde vært bare en hvilken som helst lekperson som hadde kommet med disse ideene den gangen, ville det da ha vært på samme måten? Nei. Nei. Har vi mange ideer iblant oss i dag? Ja, det har vi. Så... så men, men det som nok eh, blir kjennetegnet for Omega også, det er jo at eh, det vil være profilerte personer som står bak dette. Som har innflytelse. Og det vil også bli skrevet bøker. Den gangen så ble det jo skrevet én bok, eh, men hun skriver også, Ellen White, profetisk, at eh, det skal også bli skrevet mange bøker med en ny. Filosofi. Stemmer ikke det? Men vi skal se også spesielt på én bok som har vært mye omdiskutert. Faktisk sier George Knight, den eh, kanskje mest profilerte og kjente historikeren blant oss arventister, han skriver at eh, 'Question on Doctrine'. Har dere hørt om den boken, forresten? Mange har hørt om den? Eh, og den Du har den, ja? Det har jeg også. Og den er blitt kjent fordi han også er kontroversiell. Og 'question on doctrine' Du kan si at det er spørsmål om doktriner. Og doktriner er jo da læren. Så spørsmål om læren. Hva vi tror på. Så denne Boken Question Doctrine, er lett som den mest splittende boken i syvdagsadventistkirkens historie. En bok utgitt for å bidra til å bringe fred mellom adventismen og konservativ prostatisme, hvor utgivelsen førte til langvarig fremmedgjøring og adskillelse til adventistiske fraksjoner som vokste opp rundt det, skriver George Knight. Så hva var det egentlig med denne boken, her da? Er det er den boken er det den som definerer hva vi tror på? Nei, det er det ikke. Men det er blitt en viktig bok som skriver mye Er det mye bra i den boken? Ja, jeg har lest at det er utrolig mye bra i den boken der. Men så er det visse ting som er kontroversielt. Kjenner dere disse personene? Det er sikkert ikke alle. Lero har du hørt om han? Han er kanskje den mest kjente av disse her. Eh, han skrev jo også 'The Prophetic Faith of All the Fathers', som er jo eh, en eh, monumental eh, utgivelse av, av profetisk historisk fortolkning. Eh, flere bind. Og masse, masse, masse nyttig for salventister der. Waltz of Reed og Roy Allen Anderson Disse tre, de var de som på en måte var i spissen for arbeidet med Question on Doctrine. Har dere hørt om M.L. Andreassen? er Grunnen til han er med her, det er fordi at det er litt sånn uh, Merkelig at han ikke fikk være med i arbeidet med å definere våre doktriner. Fordi MLN Andreassen var på den tiden Og denne boken 'Question Doctrine' ble utgitt i 1957. Og eh, på den tiden så var også M.L. Andreassen den, den mest, på en måte, den, den tyngste teologen iblant oss. Spesielt når det gjaldt helligdommen og, og spesifikk teologi. Men han eh, fikk ikke være med i denne gode klubben. Og det er mange som mener at uh, det var et problem. I tillegg så var det det at uh, Emil Andreassen var en av de få som virkelig sto opp mot det han mente var problematisk med 'Question Doctrine', boken. Og det medførte faktisk at uh, han blei fratatt sin uh, ordinasjon og, uh, og virke. Senere så fikk han også en viss uh, unnskyldning for det. Men vi ser at det, det, det ble en, en maktkamp. Og så har vi noen, et par andre her personer som dere kanskje har hørt om. Donald Barnhouse og Walter Martin. De var en av grunnene til at 'Questions of Doctrine' ble skrevet. Og det har vi en interessant historie, for det var en, en distriktsleder i Pennsylvania, T. Andrew, som hørte på Barnhouse. Er det mulig å få en som sånn peker på denne? Da? da ja. Han Barnhouse der, han, han er en, var en presbyteriansk eh, bibellærer. Og han hadde et radioprogram. Og på dette radioprogrammet som han, T. Andrew hørte på, så var det om rettferdighetsviljet. Og eh, denne distriktslederen her fra Pennsylvania han syntes dette var meget interessant og, og veldig bra. Så han eh, skrev brev til eh, Barnhouse. Donald Barnhouse. Og eh, han, eh, Donald Barnhouse han var jo ikke hvem som helst heller, og, og han syntes det var interessant at det en Adventistleder hadde syntes hans forkynnelse om rettferdighet med tro var bra. For det var ikke i forhold til det hvordan han oppfatta at eh, syvdagsadventistene eh, sto i forhold til rettferdighet med tro. Og Barnhouse eh, han syntes dette var interessant og inviterte denne distriktslederen på lunsj. Og uh, I den forbindelse så tok også han T. Andrew og ga han 'Veien til Kristus'. Og ville at Barnhouse skulle lese den og se på og, om, uh, hva han mente om den. Han, uh, Barnhouse uh, leste den og kom tilbake og mente at uh, i forhold til rettferdighet med tro så var det vranglære fra ende til annen. Men det som også var interessant, da, det var at Barnhouse og Walter Martin de jobbet sammen også. Og de jobbet også med en bok som da skulle beskrive og identifisere sekter i kristenheten. Og derfor så ble de også veldig interessert i å bli bedre kjent med syvendedagsaventistene. Og Spørsmålet var jo da er det en sekt, eller kan de innlemmes i det gode selskap og ses på som en, en kristen, et kristen kirkesamfunn. De leste Mange ting av både teologiske bøker og Ellen White og andre ting. og de og Barnhaus påpekte spesielt fire store problemråder i adventismen. Det ene var at De hadde en oppfatning av at frelsen kunne være både nåde og gjerninger. Så det var frelse pluss gjerninger. Er det sant at at vi av noen gang har trodd på det, at vi kan eh, bli frelst ved loven, ved gjerninger? Nei. Men eh, de, de hadde sånn en, en forståelse av at eh, det måtte avklares. For, og det har vi selvfølgelig noe med at eh, Har vi eh, vektlagt loven? som antister? Ja. Og eh, Barnhouse og Walter Martin de kom fra en helt annen bakgrunn, hvor da loven var ikke bindende for de som eier den nye pakt. Det andre som de påpekte, det var at Jesus Kristus ser ut for, hvert fall for blant en del adventister, var skapt eller frembrakt på et tidspunkt i evigheten. Og stemte det at det var en teori blant adventister? Det var det. Og en del av pionerene trodde jo på det. Og så var det dette med at soningen at den ikke var fullbrakt på korset. Det var et veldig viktig, avgjørende tema for Barnehouse og Martin, Walter Martin. At eh, hvis du skulle være en sann kristen, så måtte du eh, erkjenne at det Jesus gjorde på korset, det var fullbrakt. Det var ikke noe å legge til der. Kan vi si 'amen' til det? Ja? Men vi har også noe mer å si om saken ut fra helligdommen. Og det var der problemet var. For de oppfatta Er det noe som kommer i tillegg til det Jesus gjorde på korset? Og, og det fjerde var at de oppfatta at adventistene trodde at Jesu hadde en syndig natur eller en fallende natur. En, en menneskenatur, en, en kamp mot kjødet. Og, og Vi ser at uh, de to første var jo egentlig veldig enkelt å gjøre noe med. For uh, det var enkelt å vise både fra Bibelen og, uh, og også Ellen Wyes skrifter. Som adventistene erkjente som, som, som profetiske skrifter gitt av Gud til menigheten. Så var det enkelt å vise det at vi har aldri trodd på Og vil ikke tro på at vi er frelst ved gjerninger på noe som helst måte. Vi er frelst ved tro alene. Vi er frelst ved nåden alene. Amen? Sola. Fide og sola Så den var grei. Den nummer to, at Jesus Kristus var frembakt på et tidspunkt i evigheten, at han var på en måte skapt ut av Faderen, det var heller ikke vanskelig å vise. Selv om vi hadde hatt pionerer som trodde det. Så bl.a. De profetiske skrifter talte veldig tydelig for noe annet, også i Slektenes håp f.eks. Men her, det, her kunne det bli verre for eh, spesielt for dette med den undersøkende dom. Hvor hører den hjemme her? Og dette med Jesu natur. Og eh, Her ble da adventistene truet og sagt at hvis vi ikke får orden på de, hvis jeg ikke trår sånn som vi bestemmer så kommer vi til å skrive i denne boken at dere er en sekt på like linje med Oss Vitner og, og alle andre. Hadde vi lyst til å være med i den klubben der? Selvfølgelig ikke. Så jeg kan godt forstå at uh, uh, Froome og Reed og uh, uh, Anderson at de, de ønska jo å, å få fram at vi er ikke en sekt. Vi står på Trygg Bibels grunn, og vi uh, vi ønsker å være med som sanne kristne. Det kan vi forstå. I den forbindelse så tok Leroy Froome en spørreundersøkelse blant pastor og ledere om de trodde at Jesus hadde en fallen menneskenatur hvor han hadde en kamp mot kjødet. Tror dere de, de fleste trodde på det den gangen? Ja. De, de aller fleste trodde på det. Det var det store flertallet. Men nå, i forbindelse med Question Doctrine På tross av at han har gjort den spørreundersøkelsen, så skriver Froome at de som tror på at Jesus hadde natur i likhet med Adem etter fallet, tilhører den sprø minoriteten. Så dette blir fremstilt som at de som tror på det, de tilhører egentlig bare eh, a lunatic Altså, altså de, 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 vi har noen galninger iblant oss. Og de vil jo alltid være der. ikke sant? De, de kan ikke dømme oss ut fordi det her er galningene. Men det er ganske drøyt å gjøre det når han egentlig har fått beskjed om at de fleste ledere og pastorer trodde på det. Og så kommer plutselig en total skift her nå hvor de forteller de andre fordi at de ikke ønsker å bli identifisert som en sekt? At, nei da, det, det, det er ikke noe vi tror. Det er egentlig bare en, en, liten grupp, en liten, galen gruppe. Men det som også er interessant, det er at Barnhouse og Martin, og spesielt Barnhouse, han var jo presbyteriansk og det betydde også at hans ståsted var an, veldig annerledes enn et albertistisk ståsted. Så vi skjønner problemet her. At når de har et helt annet ståsted enn hva vi har, og vi skal prøve da å tilfredsstille de, hva de, de står for, så blir det jo fort et problem. Men hva betyr det egentlig at Barnahus hadde et kalvinistisk ståsted? Og også var opptatt av predestinasjon. Vi kjenner disse her. Sola fide, sola gratia, og sola deo gloria. Sola fide troen alene. Sola gratia nåden alene. Og sola deo gloria at Gud skal ha æren alene. Guds ære alene. Kan vi si amen til det? Amen. Og Det som er interessant her, at det, det er to på en måte også grupperinger som vi har i kristenheten, som alle sier at amen til Sola Fide og Sola Gratia og Sola Deogloria. Vi er enige om det, men så mener vi ikke det samme. Og teologene, de liker jo, i, i, i likhet med andre profesjoner så liker de å bruke sånne fremmedord som hvis du ikke er med i klubben, så skjønner du ikke noe. Så Leker du en, en teologisk bok, så har de masse ord der, så du skjønner ingenting. Så du må gå på skole og lære hva disse her begrepene betyr. Ikke sant? Og, og Her har du f.eks. et av dem. 'Monergisme'. Det har dere vel hørt om? Nei, det har du sikkert ikke hørt om. Men det er et sånn, uh, teologisk begrep. Og Det er en teori i teologi som innebærer at Gud arbeider gjennom Den hellige ånd for å skape en persons frelse gjennom åndelig regenerering, uavhengig av individets påvirkning. Og Uttrykkene i Sola fide og Sola gratia og så Sola deogloria indikerer sola at sola er jo dette med alene. At Gud er i full kontroll over prekenseprosessen, og menneskelig fri vilje er utelukket. Og der var det at både Walter Martin og, og Donald Barnhouse var. Forstår vi da at da har vi et problem når vi skal bli enige? Fordi at Ja, det er ofte forbundet med kalvinismen og dens lære om uimotståelig nåde, og særlig med historiske doktrinære forskjeller mellom kalvinisme og arminianisme. Ja, ja. Men så er det en posisjon som står i motsetning til det, og det er synergisme. Hvor troen innebærer at frelsen er en form for samarbeid mellom guddommelig nåde og menneskelig frihet. Tror dere på det? Men det er utrolig, utrolig interessant. fordi at uansett hvor du, hvor du hører hjemme her, så er vi enige om at det er Sola fide, Sola gratia og Solia deo gloria. Og det de sier For er vi enige om at det er Gud som gjør alt? Vi kan ikke gjøre noen ting, kan vi det? Nei. Fordi Gud sier jo til og med det at det finnes ikke én som søker Gud. Så vi er, vi er virkelig fortapt. Og Gud, han må gjøre alt. Ja, er vi enige om det? Amen. Og da er det de sier det at ok, 'Hvis Gud gjør alt', vil Gud at alle skal bli frelst. Amen? Men hvis Gud gjør alt, og han vil at alle skal bli frelst Ja vel, hvorfor blir ikke alle frelst? Men da sier de de sier det at ja, men det, da er det predestinasjon. Sånn at Gud vet best, så derfor så, så vet han hvem han vil ha. Vi forstår oss ikke på hans dom, men det er utgangspunktet. Ja, Gud gjør alt. Du kan ikke legge noe fra eller til på det. Dine gjerninger, din talent og hva som helst, det har, du har ingen del i frelsen. Det er Gud som gjør alt. Og Gud vil at alle skal bli frelst. Men da ender vi opp med at det, det må være prediksjonen som gjelder. Men synergistene de sier det. Ja, det er amen. Det er Gud som gjør alt. Men vi har også element at vi må være villige til å ta imot. Vi har en fri vilje. Så vi kan velge å stå imot Guds kall. For Gud kaller på alle mennesker og vil at alle skal bli frelst. Og her ser vi at eh, det ble et problem. Opp igjennom tiden nå Og eh, denne 'Questions and Doctrine' har da også blitt beskyldt for at eh, de da prøvde å tilfredsstille de andre og da gjorde en del kompromisser. Og de lykkes jo. For de ble faktisk, i denne boken som de lagde den heter vel 'Kingdom of Cults'. Så, så står det at eh, syvdagsadventistene ja, de, eh, Som, som barna sa, de er vel den eh, altså Deres doktriner er vel det sykeste som er i kristenheten. Men de er kristne. Ikke sant? Det var, på, det var på hengende håret, men det gikk. De, de er ikke gode, de adventistene, men de er akkurat innafor. De er kristne. Så du kan si at eh, Froome, Reed og, og Anderson, de, de, de klarte jobben. De klarte akkurat å få det innafor, og vi ble ikke med i Og definert som en sekt. Men eh, det har hatt sin pris. Og det som er da det eh, mange mener om 'Questions of Doctrine', det er også det at eh, den også er med på å eh, gjøre kompromisser, sånn at vi nå åpner opp for et annet evangelium. Vi har noen kjente her. Eh, noen av har dere har sikkert hørt om. Al Albion Fox Ballinger, Robert Brinsmead og Desmond Ford. Dere har sikkert hørt navnet før. Noen av dem, i hvert fall. Og alle de, det de har til felles, egentlig. Det er egentlig det at de fortsetter på egentlig det 'Questions of Doctrine' begynte. Og en del mener faktisk at Desmond Ford er egentlig bare konsekvensen og frukten av det som begynte med 'Questions of Doctrine'. Så, og alle disse her har, har det til felles at de egentlig på mange måter gikk fra å være, til å bli sy nei, fra å være synergister til å bli monargister. På mange måter. Og de sier det at eh, Nå må vi adventister slutte med dette her, eh, eh, maset om at eh, vi ikke er gode nok, og, og alt dette her. Og undersøkende dom og, og, og tull og vas. Nå må vi bli gode kristne. Sånn som de andre. Nå må vi få frelsesvisshet. Og, og nå må vi slappe av og glede oss i Herren. Er det mye bra med det? Men var det egentlig alle disse her gikk jo på at nei, vi vil ikke ha dette her lenger. At, at vi nå skal, skal være sånn og sånn og, og, og undersøke under dom og, og alle disse tingene. Vi vil være sånn som de andre. Jeg, jeg, ha, og, og, og la meg si det sånn Desmond Ford han endte opp med å bli suspendert fordi han skapte så mye rabalder. Men det var faktisk ikke hans syn på frelsen som egentlig felte han. Det som felte han var det at han, han gikk veldig inn på f.eks. dette med 1844 og undersøkende dom og disse tingene. Og dermed så ble det på en måte et, et være og ikke være for adventistene. Og de valgte å avsette han. Men har hans syn på frelsen blitt utelatt fra eventistene? Nei. Det lever veldig godt i dag også. Eller de med? Det lever fryktelig godt i dag. Og, og, og jeg kan godt forstå det, fordi det et evangelium som sier at du er frelst. Du kan være helt sikker på at du er frelst. Du kan bare slappe av, du kan bare glede deg. Altså, De fleste av oss tenker at det er gode nyheter. Er det ikke det? Og, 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 og mange sier at endelig Så, så kan vi også. Lov til, og glede oss som kristne. Og Ellen White, når hun skriver side opp og side ned om å korsfeste kjøttet, så trenger vi ikke det. Og Bibelen sier det også. ja. Men vi forstår at det er et, et, et veldig, en veldig fristelse for oss å ta til oss det evangeliet. La oss se litt på dette med, med menneskenatur Ja, Jesu natur. Hva Ellen White sier om det. Han tok på seg vår natur for at vi kan ta del i den guddommelige natur og unnslippe korrupsjonen som er i verden, gjennom lyst. Er den vanskelig å forstå? Han tok på seg vår natur for at vi kan ta del i den guddommelige natur og unnslippe korrupsjonen som er i verden, gjennom lyst. Er det gode nyheter? Som Gud kunne han ikke fristes, men som en mann kunne han bli fristet, og det er sterkt, å kunne gi etter for fristelsene. Hans menneskelige natur måtte gjennom samme test og prøves som Adam og Eva gikk gjennom. Hans menneskelige natur ble skapt og hadde ikke engang englers kraft Den var menneskelig, identisk med vår egen. Er det klart, alle? Kristus, den plettfrie sønnen av Gud, ærer at menneskeheten vil ta på seg den falne menneskenaturen. "'Ved å ta på seg mennesket og i sin fallende tilstand,' 'så tok ikke Kristus' del i dets synd.'' Ok, og det er bare noen. Det er vel ca. 400 sånne sitater. Og så sier eh, Froome, Han sier da i, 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 i forbindelse med 'Question of Doctrine', at de som tror på det, de er den, de, de er den galne minoriteten. Disse sprø adventistene. Men nå skal vi ta for oss et annet, et annet sitat som gjør at dette ikke blir så enkelt allikevel. Har dere hørt om The Baker Letter? Ellen White skrev til en, en mann som heter Baker. Og det hun skriver her, ser ut som at dette må nyanseres. Og brevet er mye lenger. Jeg har tatt med bare noe her. Vær forsiktig, meget forsiktig, om hvordan du dveler ved Kristi menneskelig natur. Ikke sett ham frem for folket som en mann med tilbøyelighet til synd. Han er den andre Adam. Den første Adam ble skapt som et rent syndeløs vesen, uten en flekk av synd på ham. Han var i Guds bilde, han kunne falle, og han falt gjennom overtramp. På grunn av synden ble hans etterkommere født med iboende, tilbøyelig tillydighet. Men Jesus Kristus var Guds enbårne sønn. Han tok på seg det menneskelige natur og ble fristet på alle punkter ettersom menneskelig natur er fristet. Han kunne ha syndet. Han kunne ha falt. Men ikke for et øyeblikk var det en tendens til det onde i ham. Han ble grepet av fristelser i ørkenen, slik Adam ble angrepet av fristelser i eden. Så Vi, er, vi må si oss enig i det at bildet ble litt mer nyansert. Når vi ser denne. Og Dette har vært en evig debatt. Og mitt budskap er at vi må slutte med den debatten om Jesu natur. Nå har vi holdt på med så mange år med det der, og det bærer ikke god frukt. Og jeg skal forklare deg hva vi skal fokusere på. Og én ting er jo ikke så rart heller, fordi at Jesus hadde han en far som du og meg? Nei, han var jo født på mirakuløst vis ved Den hellige ånd. Ja Ja I hvert fall etter protestantisk lære. I hvert fall etter protestantisk lære. Og, men, men du ser at det, det er også en forskjell på, på oss og Jesus. Det må vi ikke glemme. Så hun sier det at Og inkarnasjonen, er det et mysterium? Derfor så sier hun vær forsiktig. Vær veldig forsiktig. Ikke tro at du vet alle ting her. Det er faktisk veldig mye som du ikke vet. Så ikke vær så veldig skråsikker på det. Det er egentlig det hun sier. Og husk at det er ikke viktig å dra Jesus ned på vårt nivå, men det som er viktig, er at Gud ønsker å dra oss opp. Til ham. Amen. Så la oss ikke bli opptatt av det, av å dra Jesus ned på, på vårt nivå. Men det vi ikke kommer vekk ifra, som vi så, det er det at, at Jesus er et eksempel for oss. At han har vunnet seier for oss. Ja, Han var ikke lik oss, men han har vunnet seier. Nå skal vi se Så, så det, det som er viktig, for meg, som jeg sier, at la oss ikke diskutere Jesu natur. Hun vi vil aldri føre noe godt med seg. Men det vi skal diskutere, det er om vi skal holde Guds bud eller ei. Om vi skal bli de som holder Guds bud og har Jesu tro. Det er jo det vi bør diskutere. Er dere enig? Har vi adventister sagt noe om det? Om at vi tror at det skal bli et folk som holder Guds, uh, Guds bud og Jesu tro? Amen? Det er jo det som er avgjørende. Og Nå skal vi komme inn på dette med rettferdiggjørelse med tro. Da husker Dere har sikkert hørt om, om den store konferansen i 1888 hvor dette var hovedtemaet. Rettferdiggjørelse ved tro. Tror vi på det, at vi blir rettferdige ved tro alene? Amen? Men hva slags tro? Jesus tro. Det er godt svart. Jeg synes også det, det er Abraham, er han fremheva på grunn av tro? Ja, Han var på en måte en troens far på mange måter. Han, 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 var, han er blitt eksempel. Han er på en måte blitt en, en troskjempe. Han, han ble rettferdiggjort ved tro. I, I den gamle pakt. Men tenk nå her hvor utrolig det er at Den troen som Abraham hadde Jeg må si at den er helt utrolig. Fordi at, Var det sånn at Abraham plutselig fant ut at Gud, han er, han er fantastisk. Han ønsker å gi det beste jeg har. Ja, Hva er det beste jeg har? Ah, Sønnen min, ja. Isak. Nå, nå, nå kommer jeg på det, ja. La jeg ofre det beste jeg har, og, og, så, og så blir sikkert Gud glad. Så tar jeg livet av sønnen min. For han vet jo at jeg, han er det, det kjæreste jeg har. Han er til og med løftets sønn. Og når jeg gir for han, da vil Gud bli glad. Ville, ville det ha vært sånn at Gud ville bli glad? Nei, for de var jo stikk i strid med Guds ord. Det står jo at du skal ikke drepe. Og det var jo eh, avgudsstyrkerne som drev på å ofra sønnene sine, eller barna sine. Så det var jo stikk i strid med alle ting. Og hadde han funnet på det selv, så hadde han ikke fått noe hedersplass i Bibelen. Eller av Gud. Så det som var, det var at det Abrahams tro var av en sånn karakter at han var i stand til å høre Gud. Og tenk deg det, at han var i stand til å høre Gud som at han faktisk eh, gjorde det som egentlig var imot Guds ord. Han, han visste jo selvfølgelig at det var galt å drepe. Han visste at Gud var ikke ute etter offer på den måten. At du skulle ofre barna dine. Ja, det var det han var. Så, så det, det var jo en, en utrolig tro. Og han må jo ha visst veldig godt hva som var Guds stemme. Fordi hadde Abraham lyst til det? Nei, altså, Du kan jo tenke deg hvilket offer det der var. Jeg hadde i hvert fall, Hvis jeg hadde opplevd noe sånn, så hadde jeg i hvert fall brukt alle argumenter for å unnslippe det. Og jeg hadde brukt Bibelen opp og ned og i mente og sagt at det er ikke aktuelt. Skal ikke drepe. Det er avgudstyrkene som holder på med det der. Så Abrahams tro det var ikke basert på en intellektuell tro. Forstår dere? For det var jo ikke intellektuelt i det hele tatt. Det var jo ikke fornuftig. i det hele tatt. Og vi adventister vi har en intellektuell tro. Vi har ikke Jesu tro. Vi har ikke Abrahams tro, men vi har en intellektuell tro. Og vi må komme dit, hen, ved Den hellige ånd, ved denne vekkelsen, som skal komme. Så skal vi få den troen som Abraham hadde, som Jesus hadde. Og det har Jesus tro. Det betyr at som Jesus, du gjør ingenting av deg selv. Du gjør kun Faderens vilje. Amen? Og da kan jo vi sitte, vi kan sitte sånn som muslimene og tenke at ok, hvis jeg bare gir mitt liv hvis jeg bare gir alle pengene til de fattige? Eller hvis jeg sprenger meg selv i luften? Da blir vel Gud Nei, jeg gjør jo ikke det. Nei, for troen er et uttrykk for forhold til Jesus. Amen? Og det er jo her barnehuset og de andre også på en måte et problem hvor De begrenser troen til å være en intellektuell sak i forhold til det Jesus gjorde for 2000 år siden. Er det med? Og tror at frelsen handler om det. Punktum. Ja, men jeg tror jo intellektuelt at Jesus døde for 2000 år siden. Og det var jo fullt bare på korset. Så hva er problemet? Jo, det er jo det at du har ikke definert hva tro er for noe. Og du har ikke en tro bare fordi at du intellektuelt tror på det Jesus gjorde for 2000 år siden. Amen? Og Jesus sier, 'Mine sauer hører min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg.' Det er jo det som blir avgjørende, at de hører hans røst. Og de går ikke bare på måfå og tenker at 'Jeg har lest i Bibelen, at det, det er sikkert fint'. Og Sist jeg var her, så nevnte jeg også det med Noas ark, altså noe så sykt og På land hvor det ikke hadde regnet og ingenting, og begynte å bygge en ark. Så nå også er jeg jo en troens mann. Som ikke bare fant ting på ting av seg selv, men han hadde forhold til Gud. Og Dersom du kunne be om Gud om hva som helst, hva ville du be om? Jesus. Ja, det er ikke dumt. Men jeg, jeg vil foreslå at det beste vi kan be om, er frelse fra synd. Amen? Du kan ikke be om noe bedre enn det. Og da er det jo noen som sier at uh, i forhold til uh, det evangeliet som er kommet inn iblant oss, som også uh, Desmond Ford, Ballinger, Brinsmead sto for Det er det at uh, det går ikke. Gud kan ikke svare den bønnen. Han er maktesløs. For du er så fallende at det er umulig. Er dere med? Hva vil du si da? Vil du, vil du være protestant, eller? Vil du protestere? Kan Gud, hvis vi trygler og ber han om at det må frelse oss fra synd Kan han svare den bønnen? Eller kan han si 'nei, dessverre'? Du er falt så dypt at for deg er det er, Det går ikke. Og dessuten har Satan så mye makt at det er, jeg står faktisk litt hjelpeløs her. Men jeg skal, jeg skal prøve å få deg innafor, så vidt det er. Jeg skal iallfall love at jeg skal gjøre mitt beste. Nei, Det er jo egentlig en fantastisk evangelium vi har, at nåden er ikke en intellektuell sak. Det er en virkelig kraft. Halleluja. Mens barna og de andre de, de tenkte det at vi vil heller ha det evangeliet hvor vi slipper å be den bønnen om at kjære Gud, må du frelse meg fra synd. Må du overbevise meg om synd. Og Det er jo det som er problemet også, med når det blir som i Noas dager. Det er jo det at vi lar oss ikke overbevise om synd. Ser vi det i dag, dere? Verden lar seg ikke overbevise som synd. Ja Ellen Wye skriver flere har skrevet til meg og spurt om budskapet om rettferdiggjørelse jeg tror det jeg er den tredje engelens budskap, og jeg har svart det er i sannhet den tredje engelens budskap. Ja, hva betyr det? Den tredje engelens budskap, hva er det den sier? Hæ? Ja, Det sier jo rett ut at eh, Hvis du ikke vil vende om nå og tilby Han som skapte Så er det rett til helvete. Kan vi si det sånn? Men hva har det med rettferdiggjørelse med tro å gjøre? Kan vi tenke? Jo, den tredje engelske budskap har med rettferdiggjørelse med tro i betydningen av at det er bare de som har Jesu tro, som skal forkynne den budskapet. Og de som tar imot, de må også gjøre det i tro. Er dere med? For det budskapet der eh, Disse tre englenes budskap altså jeg er sikker på Ellen White ville sagt det samme om den andre engelens budskap òg. At det er i sannhet? Rettferdiggjørelse ved tro. Og da er det det at de som skal forkynne den, de holder Guds bud og har Jesu tro. De har kjærligheten, de elsker Gud, og de elsker sin neste. Og de forkynner ikke det de har funnet på selv. De, de forkynner ikke fordi at nå har jeg lyst til å gå og fortelle de andre at jeg har rett og du har feil. Nå skal jeg sannelig fortelle dem om at det er vi som har sannheten. Nei, det er ikke de. Nei, Det er de som gjør det, ved, de som blir rettferdiggjort ved tro, som gjør det fordi at Gud har sagt det, og de er drevet av Den hellige ånd, og de er drevet av kjærligheten. De elsker Gud og elsker sin neste. Det må jo være sånn, dere. Ok. Og vi er inne på dette at her er det i Helliges tålmodighet de som holder Guds bud og Jesu tro. Tror vi at vi skal være blant de? Ja. Er vi i dag de som holder Guds bud over Jesu tro? Nei. Nei. Tror dere Tror du at du kan være blant de? Det kommer til å bli avgjørende. Og Det kommer vi inn på nå, hva som er sannheten for vår tid, for oss. Og, og Jesus sier jo sånn, 'Sannelig, sannelig', sier dere. Ja, altså, sannelig, sannelig, Dette er viktig. det, sier dere nå. Den som tror på meg, skal også gjøre den gjerning jeg gjør. Han skal gjøre større gjerning enn dem. For nå går jeg til Faderen. Halleluja. Tror du på det? Er du sikker? Ja, Jesus er ikke så sikker. Han spør jeg, jeg lurer på om vi finner troen på jorden. og Hvis vi ser på oss så må vi si at eh, vi tror det jo ikke. Om jeg kan, svarte Jesus, alt er mulig for den som tror. Tror vi det? Ja. Vi må anslå oss sjøl og spørre om vi tror det. Men, men vi tror det. Vi tror Jesus snakker sant. Vi tror absolutt det. Og Nå skal jeg komme inn på noe viktig som gjelder sannheten for vår tid. for oss Ja, vi, vi er her, og her har vi spennende ting. Forgården det hellige og det aller helligste. Forgården, vet vi, det er også det, dette brennofferalteret, som er et symbol på Jesus og hans død på korset. Så Skudd, sand, sand overfor lam. Det vet vi. Og så er det også det at, at Jesus han står opp og han går inn i, i, i det hellige. Og han går fra å være offerlam, fra soningoffer, til stipendeprest. Så han er i forbund for oss. Han kjemper en kamp for oss. Og, og så går han også inn i det aller helligste når han kommer igjen. Og at han kommer tilbake som kongenes konge og herrenes herre. Som dommer. Han har dommen med seg. Og som kommer i all herlighet. Amen. Og, og vi vet at, at dette var historiske hendelser. Vi er stødige på korset i år År 31. 34, da var det evangeliet gikk til hedningene. Det vet vi ut fra Daniel 9. Og år-dag-prinsippet. Og Det, det år-dag-prinsippet det er jo f.eks. det som en får. Det taler jo veldig imot det. Og Det er jo ganske utrolig når du ser på Daniel 9. og ser hvilken åpenbaring det gir. Når du bruker år-dag-prinsippet, så ser du at det stemmer på en prikk med Kristus og Messias. Og, og, og vi vet at Jesus han gikk også inn i, i det hellige her. at han er, Det, det åpna Bibelen også tydelig. det er jo ikke noe vi har funnet på, Men i Hebrevbrevet står det tydelig at, at Jesus han er i tjeneste for oss i dag. Han har sendt sin Hellige Ånd, og han er vår ypperste prest. Og han er i tjeneste for oss natt og dag. Amen. Og så er det at det, at at Ja, Jesus, det var en historisk hendelse at, at Jesus døde, og at han sto opp, at han for opp i himmelen. Og det er også en historisk hendelse at han skal komme igjen, er det ikke det? Det er vi enige om alle sammen. Det er konkret. Han kommer igjen. Og så har jo også vi ment det at i frelsesplanen For dette vitner om hele frelsesplanen. Og det er jo det som disse adventistene burde fortalt Barnhouse og, og, og Martin. Donald Barnhouse og Walter Martin om at 'Hallo, dere.' 'Dere må ikke stoppe opp her og, og bare henge med her i, i, i forgården.' 'På rettferdiggjørelsen.' Vi må jo også bli med på hvor Gud er nå, hva som er sannheten for vår tid. Og så er jo det at Sannheten for vår tid er jo at nå er, vi, nå er Jesus her. Stemmer ikke det? i det ja, og det, det, det adventistene sier, det er at okay, dette var en historisk hendelse. Det At han sto opp og, og opp de, de hellige og, og begynte helligdomstjenesten. Her var det en historisk hendelse. Det at det at kommer igjen en historisk hendelse. Men også at i frelsesplanene at han gikk fra det hellige til aller helligste, også var en historisk hendelse. I 1844. Og det er også år-dag-prinsippet. Og, og ut fra Daniel 8 Og når du vet hvor, på disse 2300 aften og måneder, og når du vet da når den starter som er da med det dekretet om å gjenoppbygge Jerusalem? Så når du kjenner den da, og legger til i 2300 som er med ja, så kommer du fram til det. Egentlig akkurat det samme som vi har brukt i Daniel 9, som er jo helt åpenbart. Ikke ta feil. OK, men vi er der. Greit. Og så betyr det at Jesus nå er i det aller helligste. Og det, Betyr det noe spesielt? Har ha, ha det noe med sannheten for vår tid å gjøre? Ja, det er jo veldig viktig! No, no, ja, det er veldig viktig, men, det, men, men er det mange av som mener det ikke er så viktig? Ja, i praksis er det jo det. Og det er som et poeng fordi at Brinsmead og Ballinger og, og Ford de mener at det, det der er ikke så viktig. De ikke, altså, det er ikke så viktig. Og vet du noe at, Fordi de har et annet evangelium. Og det som er min påstand, det er Og kanskje det er det som er omega-frafallet? Tenk om Det du. Det er ikke utenkelig at omega-frafallet har noe med evangeliet å gjøre, med frelsen å gjøre? Det er ikke utenkelig at det har noe med rettferdiggjørelse og altså, tro å gjøre? Stemmer det? Jeg mener det er veldig sannsynlig. Og her kan vi se at det var innflytelsesrike mennesker som faktisk eh, kuppa egentlig eh, hele greiene, og de kom, en question of doctrine, som kom med ting som det ikke var konsensus om i det hele tatt, og som faktisk brøyt med det som vi tradisjonelt hadde stått for. Og så I tillegg så, så klarer de å fremstille det som at det er det som vi skal tro nå. Og de publiserer denne boken opp i store mengder og også i våre blader. Og det blir på en måte en akseptert sannhet. At i hvert fall at det òg er greit. Er det med? Så det, det kan jo også være en del av et omega-frafall. Men det vil ikke bare være én bok som er omega-frafallet. Det vil være mange bøker. Og det vil komme inn en ny filosofi. Og det kommer inn et nytt evangelium. Og det som er mitt poeng også, at det som tror jeg er en viktig del av omega-frafallet, det er at vi har inntatt et annet evangelium. Og Det vil si at mange i dag egentlig støtter Desmond Ford når det kommer til stykket. Ja, ikke i teorien, de sier nok det. Nei, var greit det. Men i, i praksis det som var hans hovedanliggende. Det har vi akseptert i stor grad iblant oss. Og hvis det er et galt evangelium, er ikke det et forferdelig frafall? Og forferdelig trist at vi endte opp med det? Og vi sitter jo her i denne klubben og vi tenker at Ja, vi har jo Vi, vi er jo ikke liberale. Vi vet jo. Men, men sannheten er at mange av oss har i praksis tatt til oss det samme evangeliet. Er dere med? Nå skal dere høre. Så det at Som du sier, så er det veldig viktig dette her med at hvor Jesus er nå. Som tilsier den store forsoningsdagen. Og det Jesus nå venter på, det er det at han skal få dette med at han skal få et folk som holder Guds, tro, som holder Guds bud og har Jesu tro. Så det er ingenting i veien for det. Tiden er inne, dere, for at Jesus ønsker denne vekkelsen. Og det skal bli en mektig utgivelse av Den hellige ånd, et senregn. Som gjør at de gjør som Jesus gjorde, stiller med større gjerninger enn det Jesus gjorde. Halleluja. Og Så sier Ellen White at hun fikk et syn her. Og Det mener jeg også er sannheten for vår tid. Hun fikk et syn hvor hun ser at Jesus gikk fra det hellige til det aller helligste, og så var det en del det var noen som fulgte han, Vet du hva hun kalte de? 'The Little Praying Company', sier hun. Den lille, bedende forsamling. Og det forteller meg noe om at vi må begynne å be. Og, og la meg også si det, at uh, han uh, Kenneth Jørgensen hadde helt rett i det. Han er spot on når han sier 'Bibel, bønn og bekjennelse'. Han sa det. Bibel, bønn og bekjennelse. Og det er akkurat det som ligger i det hellige. Brødene, Guds ord. Røkesalteret, bønnen. Og lysstaken, vitne, bekjenne. Og vet dere noe? Vi må gå med Jesus her. Og vi kommer inn i forgjøren, og så ser vi ja, det er jo Jesus Kristus som er Guds sanne offerlam. Det er ingen vei utenom. Det er han som er Messias. Jeg trenger en frelser. Og når du har sett det, så går du videre. Du går inn i dåpens vann, i vaskefatet, og du blir døpt fordi at nå har du skjønt at Jesus er Messias, og jeg trenger en frelser. Og det er ikke noen frelse i noe annet navn enn Jesus Kristus. Og så går du med han inn i det hellige. Og, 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 og Guds ord sier det at 'Guds vilje med dere er helliggjørelse'. Uten helliggjørelse skal ingen se Herren. Så det holder ikke så bare å bare sitte her og så si at alt er fullbrakt på korset. For det holder ikke med en intellektuell tro på det Jesus gjorde for 2000 år siden. Vi må ta imot Jesus tjeneste for oss i dag. Amen. Ved Den hellige ånd. Og, og, og Hva ville du hatt altså, hvis du hadde et evangelium og sier at Det syn, så er du frelst. Det er, jo, det er jo fristende. Det er jo herlig. Så kan jeg Hva sier du? Du vil heller ha frelsesund. Amen. For det er jo et mye bedre evangelium. Hvor han faktisk kan eh, gi oss et nytt hjerte. Han skal skape oss på nytt. Han kan sette oss i frihet. Han, han kan gjøre oss sånn at vi blir jordens salt og verdens lys. Og han kan faktisk være med, at vi kan være med på det arbeidet han gjør. Sånn at han kan snart kan komme igjen. Det er jo et fantastisk budskap som Gud har for oss. Men vi er vanskelig for å tro det fordi at vi er blitt laudikea, så vi erfarer ikke det. Og Da er det veldig fristende å si at ok, hvis jeg ikke noe dette, det, det ikke er fara noe Spar meg for den teorien som ikke virker i praksis. Jeg er jo litt enig i det. Hvis det er bare, bare i teorien, så er det jo dumt. Og, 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 si, altså, jeg har fått en overbevisning om at dette er sant. Og at Gud har en helt spesiell plan for mitt liv. At han ønsker å sette meg i større frihet. Og jeg har funnet ut av det, at for at det skal skje, så må jeg korsfeste kjødet, jeg må komme dypere inn i bønnen og jeg må komme inn i Guds tjernelagte gjerninger. Men jeg skal fortelle dere jeg tror jeg aldri har slitt så mye i bønnelivet mitt som jeg gjør nå. etter jeg har på på en måte blitt bevisst på det. Fordi Satan han er livredd for at vi skal begynne å be. Og trygle om at vi må få en ny erfaring med Jesus. At det holder ikke det vi har nå. Og så sier, så sier Ellen White og fikk se dette synet. Så sier hun at dette, dette, Little Praying Company, de ble med Jesus videre. Men så var det mange som ble igjen. Og så er det at Satan kommer inn og tar Jesus' sin trone. Og ånder sin ånd på dem. Og det var masse lys og masse kraft. Men det mangla kjærligheten. Kjærligheten til Gud og kjærligheten til vår neste. Og så sier hun Ja, og, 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 det er det sier. og det er det jeg sier. Det er sannheten for vår tid, dere. Og der er det, vi, vi, det, er, det er et utrolig alvorlig budskap det jeg sier. Fordi at de fleste adventister i dag de har mista dette synet. De har mista det fullstendig av syne, og de har ikke tro lenger på at vi skal bli de som holder Guds bud av Jesu tro. Og Noen er så de til og med tror at vi er de som holder Guds bud av Jesu tro. Når vi er laudikea. Og liksom At du holder Guds bud fordi du går i kirke på sabbaten? Er dere enig i det? Så vi lever veldig farlig, dere. Vi lever veldig farlig. For Hun sier det at hvis ikke du har det for synet For Jesus er nå i det aller helligste. Det, det tilsvarer den store forsoningsdagen. Og, og Den hellige ånd kaller på oss og vil at vi skal begynne å tro. For vi blir rettferdiggjort med tro. Men vi har ikke Jesus tro. Vi tror ikke på dette. Og vi er ikke bønnens hus, som Jesus sier. Og Vi må bli bønnens hus og vi må begynne å tro på dette. Og Hvis ikke vi begynner å tro på det og begynner å be om det og trygle og be om det og faste og be, så sier hun at etter hvert da, så vil Den hellige ånd forlate oss, og det vil være Satan som kommer inn og tar sin trone. Og det blir en falsk vekkelse iblant oss. Tror du det kommer til å skje? Og Vi har mange i likhet med Desmond Ford. Ballinger og Brinsmid, som har tatt et annet evangelium. Om de ikke tror det selv, så er det i praksis at de har tatt det. Og vi er fornøyd med vi har en slags frelsesvisshet. at jeg er jo adventist, jeg har jo sannheten. Og det er det som er sannheten for vår tid, for oss adventister. Er vi med? At Jesus er nå i det aller helligste. Og hvis vi ikke skal bli forlatt, og at Gud overlater seg til å tro løgnen Og at det er Satan som kommer inn Og så tror vi at vi har sannheten. Så tror vi at vi, at vi blir frelst. Og vi kan til og med oppleve store åndelige ting. Det er jo det han sier. Når, når, når Satan vil ånde sin ånd på dem, så vil det jo skje ting. Kanskje vi allerede begynner å se det. Men det hun på en måte sier, i dette synet, det hun ser er forskjellen og det som er sannheten for vår tid. Det er det at vi må ha fokuset og tro på at det er det som er Guds plan for oss. Og at vi kan bli de som opplever denne vekkelsen. Og vet dere noe? Vet du noe? Det er ikke Altså, Jeg må si jeg har veldig stor medlidenhet med dere og med meg. Vet du hvorfor? For jeg begynner å se den vanvittige kampen vi er en del av. Det er ikke rart i det hele tatt at vi er som vi er. Men du og jeg må begynne å forstå at vi er virkelig i denne kampen. Og at vi må bestemme oss for at vi må ha mer av Jesus. Og, og, og menigheten og, og, og livet med Jesus kan ikke være sånn på fritida. Det må bli alt for oss. Absolutt. Amen. Amen. Og hun sier det rett ut til oss, og det er det hun mener. La oss slutte å diskutere Jesu natur. Det fører ikke noe godt med seg. Men la oss begynne å snakke om skal vi bli de som holder Guds bud av Jesu tro. Tror vi på det? Og hva betyr det for oss? Det betyr egentlig alt for oss. Hun sier at Kristus har skaffet til veie alt for av sin menighet. Han har skapt en vei i overflod halleluja! For at enhver sjel skal ha slik nåde og styrke at han vil være mer enn seierhet i kampen mot synd. Og menigheten sier Amen! Amen! Halleluja! Det er jo gode nyheter. Frelserne ble såret på nytt og brakte de vanærende hans folk til legisjering hans ord. Han kom til denne verden og levde et syndfritt liv, slik at hans folk også skal kunne leve et liv uten synd i hans kraft. Han ønsker at de skal, at de skal praktisere sannhetens for å vise til verden at Guds nåde har kraft til å hellige hjertet. Det er klare ord. Og det er jo fantastiske ord. La ingen si 'Jeg kan ikke rette opp mine karakterfeil'. Hvis du kom til denne avgjørelsen, vil du med sikkerhet lykkes, ikke lykkes i å få evig liv. Det umulige ligger i din egen vilje. Og vi kan legge til det også at Det er jo egentlig umulig, for vi har ikke en kamp mot kjøtt og blod. Og vi kan ikke frelse oss selv, men vi må tro på at Jesus har svaret for noe. Hvor, er, hvor mye er mulig for Gud? Alt. Alt, alt. alt er mulig for, for den som tror. Ja. Og så vil jeg også, også si noe om det. Si noe om det. Jeg er snart ferdig. Hvor mye er klokka blitt? OK, da har vi god tid, da. Det har en fiende gjort, svarte han tjeneren spurte ham, vil du skal gå og luke det bort. Nei, svarte han, for da kommer de til å rykke opp hveten sammen med ugresset. Det er også viktig, dere. La oss ikke ha fokus på at vi skal rydde opp ugresset. Det kommer til å være der inntil enden. Og ugresset er ikke problemet. Det er jo vi som er problemet. Er vi med? Altså, mitt ansvar er jo vekkelse i mitt liv, og det er jo det som er problemet. Og husk Den hellige ånd. Han overbeviser oss om synd. Rettferdighet og dom. Ja. Og det er veldig avgjørende det, fordi han overbeviser om er ikke de andres synd, Nei. men din synd. Du skal jo ikke dømme. Vi skal ikke dømme noen. Nei. Du må til dømen, du herre. Riktig. Og vi har jo så lett for oss å se flisen i de andres øye, og ikke bjelken i vårt eget. Ja. Og, og vet dere det? Konservativ, liberal Jeg tror vi til dels er begge i grøfta. Så det er ikke det som er problemet. Og så, og så elsker vi oss å sitte i, De liberale de sitter i sin grøft og henviser den andre grøfta, den konservative grøfta, for å rettferdiggjøre at de sjøl sitter i en grøft. Og likeens andre veien. De sitter i en grøft. I en konservativ grøft og sitter og peker på den liberale grøfta og rettferdiggjør at de sitter i den andre grøfta. Og så er vi alle i grøfta. Og fariseren stilte seg opp og ba slik 'Gud, jeg takker deg, for jeg ikke er ikke som andre mennesker' som snyter i urett og bryter ekteskapet, eller som den tolleren der. Du er lett for å bli sånn. Og det er herlig at jeg i hvert fall ikke er blant de der liberale. Ikke sant? Det er jo godt ikke jeg ikke er blant de. Ja. Takk Gud for at jeg ikke er blitt så bedratt at jeg er blant dem. Ja, det var ikke det som var poenget mitt. Poenget mitt er at vi har så lett for å bli overbevist om de andres synd. Ja. Og ikke vår egen synd. Vi har så lett på å peke på de andre og gjerne rettferdiggjøre oss sjøl. Dessuten ja, men Er det noen her som er bedre enn meg? Nei, ja, men da da. er det vel greit da. Vi er jo alle i samme båt. Og Gud kan jo ikke la oss alle gå for tapp, vel? Så hvis vi alle fortsetter på samme måten, så må jo Gud godta oss vel? Nei, vi må slutte å sammenligne oss med andre. Vi, må sitte se på de andre. vi må oppleve vekkelse i våre liv. Trenger vi vekkelse, dere? Trenger vi få en nød for mennesker? Trenger å vi virkelig erfare denne kjærligheten som forandrer verden, som elsker Gud og elsker sin neste? Også de liberale. Våk hver tid og stund Jeg avslutter med dette. Våk hver tid og stund og be om forkraft til å komme velberget for alt det som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Våk og be. Og Jesus kommer bort til oss, akkurat som han gjorde til disiplene. Nei, hadde nå igjen? Han sovner nå igjen. Kunne dere Hallo. Vi står midt i en krig her. Det er en avgjørende time. Og dere har sovna. Igjen. Og så, sier, og så sier hun Skriver i, i Slektenes Håp. Om, om disiplene. Du vet Peter og disiplene. De svikta han alle sammen. Og de sovna de klarte ikke å holde seg våkne. Og hvorfor klarte de ikke å holde seg våkne? Var det fordi de hadde sovet lite? Nei. Det var fordi at denne kampen er så voldsom. Denne ordenskampen. Og, og hadde de søkt tilflukt i Gud for at ikke Satans krefter skulle få overhånd over dem. Lese av det. Hadde de Søk tilflukt til Gud. Har Lis skjønt at Oi! Denne, jeg var ikke klar over at denne kampen var så voldsom. Skulle få over over dem, ville, ikke satans Kreft skulle få årene over dem, ville han ha blitt trøstet ved deres faste tro. Men de hadde ikke gitt akt på den gjentatte advarselen 'våk å be'. Og det gjelder også dere. Vi har ikke tatt den avgjø imot den advarselen 'våk å be'. Vi verken våker eller ber. Ja, Nå skal vi høre hva Jesus sa. De, de mente ikke å svikte ham, men de var, la, var som lammet av døsighet. Det er oss, dere. Fordi at kampen er så voldsom, dere. Og, men hør her, det er gode nyheter. Den kunne de risset av seg hvis de hadde fortsatt med å trenge på Gud i bønn. OK, så da kan vi slenge innom eh, på bønnemøtet, og så ber vi litt. og så, så går det vel greit. Det Nei, altså vi, må, vi må se at eh, Oi, denne kampen her, vi må ikke gi oss. Og så når Jeg merker noe i mitt liv at jeg syns bønnelivet er, er verre enn noen gang. nesten. Vi må, må ikke gi opp. Jeg vet jo at det er her kampen står. Det er ikke noe intellektuelt det står på. Men det er det om å komme dypere inn i bønnen. At vi skal bli eh, bønnens hus. Halleluja. Og Virkelig begynne å trygle og be om at vi må gjøre en større erfaring med Jesus. Og Den kunne hvis jeg fortsatt trenge inn på Gud i bønn. Det innså ikke hvor nødvendig det var å våke og be inderlig til Gud for å kunne stå imot fristelsen. Og det er oss. Og Jesus kommer igjen nå, og sier han. Nei, sover dere nå igjen? I denne kritiske time? Og nå er det en vekkelsens tid. Nå er det at vi skal begynne å be. Våke og be. Amen. La oss be. Kjære Herre Jesus. Vi er så utrolig takknemlige for at du fortsatt er oss nordig. Alle sammen her jeg lever i din nåde fortsatt. Det er vi overbevist om. Og vi ønsker å be om, om vekkelse, om frelse. Og du ser at vi alle trenger en større frelse, Jesus. En større frihet. Frelse for synd. Frelse for oss selv. Og vi vet Herre Jesus, at det handler ikke om hva vi kan gjøre for deg, men hva du kan gjøre for oss. Må du vise oss hva som står i veien. Og, du, og det er bare du også som kan fjerne det som står i veien, som kan sette oss fri, skape oss noe nytt. Men jeg ber om at du må vise oss hva, hvordan vi kan ta imot. Hvordan vi kan be. Og hvordan vi også kan få en, en vekkelse, i form av at vi, vi ser vår, vår nød. At vi ser at vi er fattige, blinde og nakne. Og at vi trenger mer av deg, Jesus. Vi ønsker å prise ditt navn. Og ønsker å be om at eh, vi også ikke må ta til oss motløshetens ånd. Den er ikke for deg, gode far, sier du til Dor. Så be om at ingen av oss blir motløse, men at vi kan ha en begeistring for at, eh, og at vi tror at selv i den kampen vi står i, så har du vunnet seier for oss, Jesus. Og at din, din seier er sikker, og at vi eh, kan få lov til å ta del i den helt og full. At du har gitt oss alt i overflod, og du ønsker å gi oss liv i overflod. Sånn at vi kan være med på ikke bare til oss sjøl, men også å dele med, med hele verden, Jesus, med de rundt oss. Så vi ber om din fortsatte nåde og tilgivelse, og vi ber om din hellige ånd, gode far, i himmelen. Takk og ber i ditt navn, Herre Jesus Kristus. Amen.